til vi kører opp der, så går vi videre. Jättebra! Vad fint. Hvor er lemmetoget? Det er det vi spekulerer på. Det er godt å gjemme seg, tror jeg. Hva er det man ser? Nei. Nei, det var ikke en enskje. Kanskje det hjelper. Fint opp! Sjekk Ellen. Det var helt fantastisk. For Ellen, hold kjeft, hvor går det fint. Det er skikkelig gøy. Altså, der står 25 mand på en guidetur og kigger på, så man er også nødt til at lægge lidt gas. Jeg var blevet nødt til at kjære lidt. Det var super godt. Ej. Nå, så stakkels. Ja, det er det. Der står 25 mand og kigger på dig. Du er nødt til at lægge lidt gas. Nu har jeg ikke, du er norsk. Ja. Nu har jeg en pres på sig. Fyld sig sådan noget. Ej, fyld. Du måtte lade dig fyld. Hvad skal slappe den? Åh, det er så pig og så. Men det var nettopp sånn at jeg la kun slalom svinge ned det her fjellet. Jeg tok tre telemarksvinger, så tok nei, lårene sier det for mye. Er det forklarelig hva skete? Stod hvis de tre var inne. Er du okay? Yeah.